nå skal jeg vise dere mine topp 5 favorittøvelser for å trene rumpa. De øvelsene er kjempegeniale, enkle, og du kan gjøre dem foran TV-en mens du ser på Hotel Cæsar eller Gossip Girl for den saks skyld. Det eneste du trenger er en stol og et par vekter. Har du ikke vekter, så kan du gjerne bruke 1,5 liters flasker med vann. Da blir det ikke så kjempetungt, men det er for en start. Hvis du vil ha noe tyngre vekter, så er det bare å stikke på en sportsbutikk og kjøpe noen. Ikke veldig dyrt, jeg kjøpte mine på XXL for 2-3 millioner, så det er ikke noe stress. Så nå skal jeg vise deg mine favorittøvelser. Den øvelsen jeg skal gjøre nå heter knebøy. Den er litt annerledes enn den vanlige tradisjonelle knebøyen. Siden de fleste ikke har en stang som man pleier å holde over sånn hjemme, så bruker jeg vekter i stedet. De her er på 3 kilo, og jeg synes egentlig det holder. Da får jeg trene både armer, kne og rumpe samtidig, så det er kjempebra. Når vi skal gjøre den øvelsen, så bare steller vi med beina med litt mellomrom. Har armene sånn her, og går ned. Og da skal du gå såpass langt ned at du kjenner at rumpen på en måte stikker litt fra hverandre, om det er forklarlig nok. Så sånn gjør man det. Sånn ser det ut fra forsiden. Og fra siden, så gjør man sånn. Denne øvelsen kan du gjøre 13 repetisjoner ganger 3 set. Den øvelsen vi skal gjøre nå, den løfter opp rumpa di. Hvis du har litt sånn slapp hengerumpe, så hjelper denne øvelsen veldig godt. Det er på en måte en knebøy, med at her gjør vi det helt uten vekter. Da steller vi oss med beina litt fra hverandre. Steller vi oss på tå, sånn som det her. Holder i hoftene, og går ned. Prøv å ta denne øvelsen ganske rolig, både når du går ned, og spesielt når du går opp. Stram gjerne også i rumpa når du er på toppen, og mens du går oppover. Sånn ser den ut fra siden. Sånn gjør man den. Den kan du gjøre 13 repetisjoner ganger 3 set. Det kan du egentlig gjøre med alle disse øvelsene her. Den øvelsen vi skal gjøre nå, den brenner mest på lårene her. Men den hjelper også mye på rumpa, fordi at da får man tynnere lår. Og jo tynnere lår man har, jo større ser rumpa ut, og bedre blir rumpa også med den øvelsen her. Så det du gjør, er at du går ned i knebøyposisjon, slik som det her. Da sklir du beina ut og inn. Og da her kommer den. Den ser kjempelett ut. Ser ikke vanskelig ut i det hele tatt. Men gud, den kjenner du. Det kjennes som det bare strekker over hele her. Så fra siden av ser den slik ut. Og ja, jeg vet jeg så ut som en liten gås når jeg står sånn. Men hva gjør man ikke for å bli godt trent? Til denne øvelsen så trenger du en slik en, eller en kjøkkenstol, eller hva du selv ønsker. Bare pass på at den ikke har noen armlener her. Det du gjør da, er at du legger deg over sånn. Veldig viktig at du får lagt hele overkroppen, at du ligger helt inntil deg, når du legger deg på denne stolen her. Så legger du deg ned, holder rundt stolen, har bena sånn, lar de strekke ut som en slags sommerfugl, og så går du opp, så høyt du klarer, og ned. Opp, så høyt man klarer, helt inn, og opp igjen. Gjerne stram litt rumpa samtidig som gjør den øvelsen her. For da virkelig kjenner du den helt i ytterkanten av rumpaene her. Så dette er en veldig kjekk øvelse å gjøre. Da skal vi gjøre en ting som heter benspark. Den gjør at du får litt mer volum i rumpa. Og det du gjør da, det er at du steller deg ned sånn, ut med armene, og sparker bakover. Og den kjenner man sinnssykt godt i det området her. Så den hjelper veldig godt. Fra siden av så ser den sånn ut. Spark så høyt du bare klarer, rett opp bakover. Men hvis du er litt ustødig, eller ikke har så mye styrke i beina, så kan du gjerne bruke en stol. Og da gjør man det på den måten her.
Hold meg fast i stolen, og sparker rett opp. Sånn gjør man den. Da håper jeg du likte øvelsene, og gjerne si ifra hvis det er noen flere type videoer du ønsker å se. Jeg har allerede laget en på mageøvelser, som jeg kommer til å legge link til i innlegget, eller som du kan sjekke ut på YouTube-kanalen min. Husk forresten å abonnere på den, fordi det er der jeg legger ut videoene før de havner på bloggen min. Så snakkes vi! Ha det bra!